gjerne komme ut på da. Hvordan er det å gå ut på kulere, tror jeg? Den treene, hva er den? Er det tri? Ja, det er bare to, men tenk om det kom til sitt der. Jeg vet ikke hvor å skyte her. Skal du sette litt skyte og filme deg nok i kreft, eller? Ja. Da må du se på Gaupel, Knut. Ja, det er litt langt hold. Moro, nå var det. Ja, nå er det. Vi kjører nå. Det ser ut som en gang er tom der. Vi skal komme til godt der, men...